en x-variabel da, og litt om teorien og modeller og noen eksempler og sånt. Så la oss se litt bare praktisk hvordan man gjør dette her, hvordan dette ser ut i Excel. Disse dataene her sånn er en fil som har salgssummer for leiligheter i Molde da. Det er for andre byer her også, Kristiansund, Ålesund og så videre. Men akkurat dette regnearket er bare for Molde. Så her står prisene i x antall tusen. Så dette er 2.060.000 for eksempel. Og her er arealet på de forskjellige leilighetene. Så det er ulike størrelser og ulike priser. Og så er det en god del andre variabler her som vi skal bare la ligge foreløpig. Men som også kan tenkes å ha noe med prisen å gjøre nå. Så på siste forelesning så skal vi, om to uker eller noe sånt, så skal vi kikke litt på hvordan vi kan trekke inn mer informasjon enn bare arealet her. Men i første rekke så ser vi bare på hvordan estimerer vi sammenhengen mellom pris og areal her. Så det første man gjør vanligvis, det er å lage seg et sånt spredningsplott. Ja, jeg regner med at dere får til det i Excel. Det er bare å ta en sånn insert. Scatter her, og så... Ja. Og så bare sørge for at vi ikke har noe data valgt her sånn. Insert, scatter, og så kan vi velge data. Så vi velger oss en serie her sånn, som skal være... Ja. Pris, og så velger du x-verdier, det er da... ikke de, men de der. Arealet er x-variablen her. Og y-verdier er prisene. Da skulle det i prinsipp i hvert fall bli greit. Ja, du får det sånn scatterplot her, eller spredningsplot. Og så kan du justere på format axis, formatere akser og sånt for å få passelige minimum og sånt på sånn at ikke alt ligger som en sånn klinge i midten der, og da blir det scenen litt mer sånn som dette her ut. Og så kan du velge den punktmengden der sånn, og så høyreklikker der, så har du noe som heter add trend line. Legg til trendlinje sikkert på norsk, hvor du kan tilpasse en, ja, vi skal holde oss til en linjær trendlinje her da. Da finnes det noen andre alternativer, men det er litt mer avansert. Da ser du at den legger til en linje her sånn, og det er eksakt den regresjonslinjen som vi er ute etter. Så litt lettere å se i dette bildet her sånn. Så jeg skal ta vekk det som jeg lagde nå, så bare holder vi oss til det som ligger der fra før, for det er litt mer greier å se på. Og så er det selve regresjonsanalysen. Da må vi inn på data. Da må vi legge til igjen det der dataanalysetillegget som stadig forsvinner her. Så går vi inn på options, add-ins. Og så her nede Excel add-ins. Lyset heter det vel på norsk. Så det er en sånn tillegg som ikke ligger i standard Excel som vi må velge her. Klikk opp den. Da får du disse etter hvert velkjente valgene her sånn. Her er noen t-tester og litt sånt. Litt deskriptiv statistikk. Og regression, altså regresjonsanalyse, som vi velger. Så da putter du inn y-dataene, det er jo da prisene,
Og vi kan gå ta med variabelnavnet i selve rangen der, for da får vi litt mindre utskrift. Og x-dataene er arealet her. Ta med navnet i toppen. Og så hakker vi av labels. Det er bare for å si at det første raden er navn og ikke tall. Og så kan vi... La det stå sånn, og så bare sier vi hvor vi vil ha output her sånn. Så vi må bare si fra til Excel, jeg vil ha output for eksempel her nede. Og så... OK. Da tenker den seg om litt, og så spytter den ut noen tall her nede. Det ser sånn ut. Litt sånn gromsete i første omgang. Så vi må ofte rydde litt her sånn. Og så skruer vi ned desimalene her. Det er grenseløst med desimaler. Det trenger vi ikke. Vi trenger kanskje noe sånt. Og samme her. Vi kan ha det sånn. Og så er det for å få lese hva som står her, så må vi ha litt større kolonner. Og så er det et eller annet rart med Excel, for den gjentar denne utskriften bak her med noen konfidensintervaller to ganger, så da kutter vi gjerne ut. Sånn. Så det er det, sånn gjør vi det i Excel, og får, vi skal kommentere mye om denne utskriften etter hvert, men bare, nå ser dere hvordan vi kjører gjennom her sånn. Og du får ut koeffisientene her sånn. Så dere husker, jeg skrev opp sammenhengen, dette er altså areal, eller pris som funksjon av areal. Det var 261,2 pluss 18,2. Ganger x, og det er de koeffisientene som står der, som kommer ut fra x. Og så er det da en god del andre tall her. Dere skjønner at en t-stat og p-value her sånn, det har med noen slags hypotesetester å gjøre. Og lower 95 og upper 95 her sånn, det har med konfidensintervaller å gjøre. Så for eksempel det som står her, det er et 95% konfidensintervall for beta-parameteren. Husk at det er en ukjent parameter. Men med data så kan vi i hvert fall lage et konfidensintervall. Og det er da den teoretisk riktige kvadratmeterprisen som vi kan si ligger et sted fra 16,8000 til 19,6. De som har fulgt med i boligmarkedet vet at dataene da ikke er helt ferske. Dessverre så er kvadratmeterprisene i Molde nå enda en del høyere enn dette her. Jeg har brukt dette datasettet i noen år, og dessverre så blir tallene fort litt outdated, sånn helt numerisk sett. Men det spiller egentlig ikke så mye rolle, da. Det viktigste er at vi skjønner prinsippene her. Så det er det. Det er litt sånn grafikk her sånn. Lage et sånn spredningsplott, og så få ut denne utskriften her sånn. Og så skal vi lære i løpet av to uker, eller egentlig en uke, å forstå hva disse tallene betyr i mer detalj. Så... Det vi har sett så langt er hvordan vi nå estimerer disse to.
minste kvadratmeters metode, minste kvadratmeters metode, minste kvadraters metode heter det. Og så er det sånn at det inngår en tredje parameter her sånn som vi ikke har snakket om foreløpig. Men dette her er jo en stokastisk variabel. Og den representerer på en måte avviket som vi har fra den lineære sammenhengen. Så en, den har et standardavvik, og det kaller vi for sigma. Noen ganger kaller jeg for sigma e. Det er standardavviket, standard deviation, for denne feilede. Og den parametern er veldig viktig, for den sier jo hvor mye avvik har vi typisk fra det lineære sammenhengen her. Sånn. Så hvis det er stor verdi på sigma, så betyr det at du har mye spredning. Da har vi noe sånt som dette her. Sånn. Dette er en stor sigma. Og hvis vi har en liten verdi på sigma, så vil det typisk se mer sånn her ut. Da er det små avvik. Standardavvik er lite. Og det er da klart at størrelsen på sigma er sånn, vil være helt avgjørende for hvor gode prediksjoner eller forecast du kan lage med modellen din. Så her kan vi ha ganske sikre prediksjoner. Fordi hvis jeg tar en x her sånn, ja, så kommer jeg opp her, men jeg ser at disse dataene de ligger nå ganske klistret på linja her sånn, så hvis jeg gjetter på at y-en min kommer ut der, så er det sannsynligvis ikke så veldig gærent. Så jeg kan i hvert fall gjette meg sånn nok så sikkert og holde meg innenfor et ganske smalt intervall her, hvis jeg sier 95% sikkerhet. Det var et litt større avvik, men det var akkurat her, men ellers er det veldig små avvik. Tilsvarende her, hvis jeg tar en x-verdi og skal gjette på y her sånn, jeg må jo gjette her, men skal jeg være 95% sikker, så må jeg ta meg en feilmargin som er sikkert noe sånn her. Så her har vi svake prediksjoner. Ja, da skrev jeg sikre der og svake der. Det er ikke akkurat motsatt ord, men dere skjønner poenget. Så det er veldig viktig å få styring på denne sigmaen. Men den er jo også en ukjent parameter, så vi har ikke noe annet valg enn å jobbe med et estimat på den også. Og ja, nå tok jeg vekk akkurat den fine figuren her. Ja, det er greit. Det kommer sannsynligvis ikke som noen stor bombe at vi, når vi skal estimere standardavviket, så må vi rett og slett se på den samlede mengden av faktiske avvik som vi har i den estimerte modellen. Så vi kalte alle disse avvikene for EI. Og så summerte vi kvadratene av dette og kalte det for SSE. Og det viser seg at hvis vi rett og slett tar SSE og deler på n minus 2, så får vi et bra estimat på variansen, det vil si sigma i annen. Så hvis vi nå tar kvadratroten av det, kaller det for S, så får vi et fint estimat på sigma. Så det er det tallet der vi kommer til å bruke.
bare for å motivere det enda litt, så husker du at EI, det er jo YI hatt minus YI. Så det er forskjellen mellom for hver x-verdi, forskjellen mellom hva vi faktisk observerte på Y og hva den modellen foreslår. Så det er den differansen her for hver observasjon. Så hvis vi skulle estimere eller gjette på variansen til avvikene, så vil vi kanskje tenke på å ta gjennomsnittet av kvadratet av dette her sånn. Da tar du 1 over 1 ganger summen av YI hatt minus YI i annen. Så bare ta gjennomsnittet av annen potens av disse avvikene her sånn. Da ser du at det er faktisk nesten det vi gjør. Fordi det som står her er jo SSE, og det her er nesten 1 over 1 minus 2. Så det er noen tekniske grunner til at man deler på 1 minus 2 i stedet for 1, men i praksis så er dette gjennomsnittet av kvadratavviket mellom modellprediksjon og faktisk observasjon. Ja, litt vanskelige ord der, men bare for å motivere det litt. Dette er SSE. Ok. Og det tallet her sånn, det kommer direkte ut i Excel. Og i alle statistikkprogrammer som kan lage regresjon, så er dette et veldig sentralt tall. Så hvis vi ser her er en kopi av den utskriften som vi nå produserte i Excel. Du ser koeffisientestimatene der nede. Og S som jeg har her, det er det som står som standard error her oppe. Så den er nok så nær 110. Ok. Så hva betyr det? Ja, det står her faktisk. Tallet 110, det har en spesiell betydning. Det er jo standard og ikke til feilledde. Og hvis vi husker, hvis vi antar feilledde cirka normal fordelt, det er faktisk en forutsetning i standard regresjonsanalyse at feilleddene ikke er alt for langt unna en normalfordeling. Så det betyr at vi kommer her, ok, vi har en prediksjon, vi kan komme over det eller under det i faktiske verdier, men stort sett så er avviket normalfordelt. Hvis du har noe som er normalfordelt og du kjenner standardavviket, og du tar pluss minus 2 sigma, egentlig my, hvis du tar forventet verdi pluss minus 2 sigma, så er vi 95% sikkerhet, kan man si. Da la oss si tilnærmet.
Hvis du skal være helt teoretisk korrekt med en perfekt normalfordeling, så står det da my pluss 1,96, pluss minus 1,96 sigma, ikke sant? Så disse feilene, de skal være nok så normalfordelt. De skal ha forventningsverdi. Null. Så vi sier at modellen skal være sånn at feilen kan være stor eller liten, men den skal statistisk sett være like sannsynlig å være ovenfor eller nedenfor linja. Så vi skal ha forventet verdi null og noenlunde normalfordelt. Da vet jeg at hvis jeg går ut til 2 sigma, pluss minus 2 sigma, så har jeg 95% sikkerhet for å dekke den verdien jeg vil si. Så for hver observasjon så skal da feilleddet ligge inni her. Så betyr hvis jeg tar en x-stjerne her på 110 kvadratmeter, så får jeg en prediksjon her på var det 2,84 000, eller 2,84 millioner, 2,084 millioner. Og så er dette prediksjonen min. Da vet jeg at det kommer et feilledd i tillegg, men det vil ikke sannsynligvis overskride pluss minus 2 sigma. Så er det sånn at jeg kjenner jo ikke sigma, men jeg kjenner S. Og jeg har et estimat som jeg bruker i stedet som feilmargin. Da må jeg være litt forsiktig, for jeg vet jo ikke helt hvor godt dette S-estimatet er i forhold til den sanne sigmaen. Men da kjører vi litt enkelt og sier at hvis N er stor nok, la oss si større enn 30, så vil denne S-verdien ikke være veldig langt unna sigma. Så da får vi en veldig grei sånn kokebok her sånn. På en 95% feilmargin tar pluss minus 2 ganger dette estimatet her sånn. Og da blir tallet 110 på S plutselig ganske konkret, fordi det sier at vi har en feilmargin på 2 ganger det, så ca. 220 000. Så denne prediksjonen her, den er grei nok, men den er temmelig usikker, fordi jeg må ta pluss minus 220 000 hvis jeg skal gi en 95% sikkert forecast på prisen for en 110 kvadratmeters leilighet. Så det betyr at modellen er litt for grov til å kanskje være til noe sånn veldig praktisk hjelp for en megler eller noe sånt. Men den kan bli bedre hvis vi tar med flere variabler. Men når du kjører den regresjonsanalysen, ja, bruker ikke du A på 95%? Jo, men det er noe annet. Det er, skal vi komme tilbake til. Hvis du ser nederste linjene, de 95% der, det er konfidensintervall for alfa og beta. Så det er usikre parametre. Vi får estimater alfa hatt, beta hatt. Og vi får konfidensintervall. For eksempel for kvadratmeterprisen så var det noe sånt som 16. Ja, 16,8 til 19,6. Så det er den 95% som du krysser av. Den kommer der uansett, tror jeg, så det er litt sånn, skal vi se. Vi ser på Excel. Hvis vi går det er et land som jeg aldri har fått helt tak i, hvorfor den skriver ut det vanligvis 2 ganger. Hvis du ser regression her sånn, så krysser du av. Nå krysser jeg ikke av det, men her står det 95%. Men det er for konfidensintervallene for disse her parametrene. Hvis jeg setter den lik 0, da får jeg kanskje en feilmelding. Altså 0%, ja, det blir litt rart.
Jeg kan sette den til 90. Ja. Ja, du kan godt skrive over der hvis du vil. Da ser du at han, nå får jeg 95% og 90%. Og det som er saken er at han skriver alltid ut 95%, og så skriver den i tillegg ut noe annet hvis du vil det. Men dette er konfidensintervall for parametrene, så det må du ikke blande med det jeg snakker om her sånn. Den 95% her er for en enkel leilighet. Jeg har en prediksjon på prisen, og jeg vet at den er usikker, men jeg vil ha et 95% intervall eller noe sånt for faktisk pris på den ene leiligheten. Ja, vi skal se litt mer på det i neste forelesning, tenker jeg. Men, så vi bare jobber litt videre og få på plass litt terminologi. Ja, det ja, generelt så har vi da en y og en x, og det har litt forskjellige navn på disse her. Vi kaller x enten en uavhengig variabel eller noen ganger en forklaringsvariabel, mens y kalles for eksempel en avhengig variabel, eller den kan kalles en responsvariabel. Så det er litt forskjellig tankegang bak det der, men man sier at x er en forklaringsvariabel fordi den forklarer variasjon til y, for eksempel. Da sier man at prisen, eller arealet her sånn, det forklarer noe av grunnen til at prisene varierer. Det forklarer ganske mye faktisk, så arealet gjør det mulig å forutsi prisen til en viss grad. Andre ganger tenker man seg kanskje som medisinsk at X er en eller annen innsatsdose eller noe sånt nå, og så er Y en eller annen respons på det. Så med forskjellige X-variabler så får du en ulik respons, og da bruker man ofte den terminologien responsvariabel. Jeg tror i økonomisammenhenger så er det som regel avhengig og uavhengig variabel som brukes mest. Ok, dette her, residualer og SSE, det er akkurat ting vi har snakket om minst tre ganger allerede. Residualer, det er avvik mellom den estimerte linjen og observerte verdien. Det er for en XI, så har du YI der, og så har du det vi kaller for YI hatt der, som var prediksjonen. Og residuale, det er det vi kalte for EI her sånn. Så YI hatt, det er jo det du får inn når du setter inn XI i den estimerte linja, mens YI er selve observasjonen. Ja, jeg ser på foilen her, så har jeg kalt den for RI faktisk. Det blir det samme. Ja, så da ser vi på SSE igjen. Den er da summen av kvadratene av EI, hvis jeg holder meg til det. Og
som vi så igjen, det liksom, nå går det litt i reprise her, men hvis du har en x-variabel som forklarer mye av variasjonen til y, da ser det typisk, da har du egentlig et sterk sammenheng mellom variablene. Så her vil du si at den sammenhengen mellom y og x, den lineære sammenhengen, den forklarer utrolig mye av variasjonen i y-variabelen. Mens et bilde som ser sånn her ut, du kan tegne en regresjonslinje her også, men du ser at her er det cirka like mye variasjon i y-dataene i de to bildene, men her sånn er det lite påvirkning av x, kan vi si. Så variasjonen til y i dette bildet er mye mindre påvirket av x enn i dette bildet her. Så vi sier at hvis x-variabel forklarer mye av variasjonen til y, så blir SSE liten, sånn som den blir her. Det er det samme som å si at sigma, eller hva si, S blir liten. Og i dette bildet blir SSE relativt stor. Og S blir også relativt stor. Så X forklarer lite, vi får stor SSE, vi får dårlige prediksjoner. Her, X forklarer mye av variasjonen. Vi får en liten SSE, en liten S, og vi får sterke prediksjoner. Det er store forskjeller i de to bildene derfra. Så det vi vil frem til her nå, det er et absolutt mål på hvor mye x-variabelen har å si for y-variabelens variasjon. Og det er noe som heter, det er også et veldig viktig tall i regresjon, det er noe som heter R-square på engelsk. Faktisk aldri hørt noe annet navn på det, så jeg kaller det kanskje R-square på norsk også. Det heter modellens forklaringsstyrke. Så det man gjør, det man ser på noe som heter SST, et mål på totalvariasjon. Til y-data. Det måler egentlig bare ut fra ta et gjennomsnitt y-verdi her sånn, og så ser du hvor mye, ok, her er det en del variasjon, her er det stort avvik, og så videre. Summer opp det, så ser du hvor mye y-dataene varierer i hele datasettet. Og så har man lyst til å se, ok, hvor mye av det kommer av tilfeldigheter. Så tilfeldighetene måles i stort sett med disse avvikene her sånn. Og når du summerer opp kvadraten av det, så får vi jo denne SSE. Så vi sier at SSE, det er y-datas variasjon som skyldes, hva skal vi kalle det, tilfeldigheter, randomness, ja, tilfeldigheter. Eller error.
Mens det står vel ikke her kanskje, men vi har også noe som heter SSR. Det tre sånne kvadratsummer som inngår her. SSR, det rett og slett differansen av totalvariasjonen og det som kommer av randomness. Og dette blir da den resterende totalvariasjonen som ikke skyldes tilfeldigheter. Det da det som skyldes x-avhengighet. Så det y datas variasjon, skal vi skrive det sånn, forårsaket av x. Så da skjønner dere kanskje at vi ser et i regresjonsanalyse, for å få en nyttig modell, så trenger vi en modell hvor mye av y-datas variasjon kan forklares eller er forårsaket av x. Og nå har vi tre summer her som heter SST, SSE og SSR, som måler disse tre forskjellige tingene. Og dermed så blir det meningsfylt å sammenligne disse her sånn. Så det vi gjør er først og fremst å se på ok, så SST, altså det vi får er at SST, den lik SSR pluss SSE. Så her har du det som kommer fra X, og her har du det som kommer fra tilfeldigheter. Så for å se hvor mye kommer fra tilfeldigheter, så ser vi på forholdet SSE på SST. Hva er andelen av totalvariasjonen som kommer fra bare tilfeldigheter? Det bør være relativt mye i dette bildet, og relativt lite i dette bildet her. Ja. Og det vil være mellom 0 og 1 hele veien. Så vi kan si at hvis denne er nær 1, så betyr det at nesten all totalvariasjon kommer av tilfeldigheter. Og da har vi ikke en veldig god regresjonsmodell. Da har vi mer noe som ser ut som dette her. Ja. Ok, så det tallet, det magiske tallet R-squared der, sånn, det da rett og slett ikke dette, men 1 minus dette. Så det måler han har definert det sånn i boka, så derfor følger den tråden der sånn. Det måler såkalt forklaringsstyrke til modellen. Så jo nærmere 1 dette her sånn er, jo mer av totalvariasjonen kan forklares med SSR. Eller med x-avhengigheten. Så egentlig diskusjonen. Det finnes egentlig en bedre definisjon, det nemlig at dette her blir akkurat lik dette også. Så det kanskje greier å tenke på det sånn. Vi tar den andelen av variasjon som er forårsaket av x, og deler på totalvariasjon. Så i hvert fall nær 1 betyr sterk x-påvirkning. Så bare se eksempelet nederst her sånn. Hvis SSE er 10% av SST, altså totalvariasjon, så får du en R-square som er 1 minus 0,10, det vil si 0,90.
Så la oss se tilbake på denne Excel-utskriften her sånn. Hvor finner vi disse tallene her nå? Her nede på det som heter ANOVA-utskrift, så står det SS. Så SSR, det det som heter SS for regression. Den er nå, ja, disse tallene vanskelig å tolke, men det 8 millioner og noe. Mens SSE er den som står på residual her, den ca. 470 000. Mens totalvariasjonen er noe sånt som 90, eller 9 millioner. Og dette er kvadrattall, så det helt umulig å tolke de, men det kan tolkes bare relativt. Og hvis du tar nå SSR, det øverste tallet, og deler på SST, så skal vi få R-square. Og den står tydelig her oppe, R-square, ca. 0,95 kan vi si. Så det betyr faktisk, hvis du ser på dataen her sånn, så ser du på Y-dataene, du kan tenke deg Y-verdiene her sånn på det der prisene. De har jo en stor variasjon, det går helt fra nede mot 1 million her sånn, oppover til snitt kanskje litt over 2. Og helt på toppen her opp i 3 og litt over det. Så det stor variasjon i Y-verdiene. Men 95% av den variasjonen kan faktisk forklares med at det forskjellig størrelse på leiligheten her. Så det en veldig sterk, det betyr bare at arealet en veldig sterk faktor for å bestemme prisen her. Ja. Nå kan vi bare for å sammenligne det med et annet mulig prediksjons- eller regresjonsprosjekt. Se på et eksempel med svak forklaringsstyrke. Du kan jo tenke deg at du har data her, så vil du prøve å forklare. Ja, vi kan se på dataene faktisk. Vi kan se. Bare sjekke hva det var vi snakket om her. Beliggenhet, ja. Her står det en variabel som heter beliggenhet. Det en skala fra 0 til 10. Tror jeg, eller fra 1 til 10 eller sånt, som i tillegg til alle andre opplysninger sier om leiligheten har, la oss si, det en slags karakter på om den ligger rolig til, er det fin utsikt, og så videre. Så det da varierer fra et eller annet sted 0 opp til 10. Og så kan du tenke deg å prøve, ok, vi vet jo at beliggenhet også har noe å si for prisene. Men hvis du bare får se beliggenheten, altså du får bare vite at okay, denne leiligheten hadde en 8'er på beliggenhet, og den andre her hadde en 4'er. Det er det eneste du får vite. Og så skal du prøve å gjette prisene. Ja, da har du ikke så veldig mye informasjon egentlig. Det kunne jo være at den med 8 bare er en 40 kvadratmeter, og den med 4 er en 200 kvadratmeters leilighet, og det vet du jo ikke. Så du må regne med at du får betydelige problemer med å finne en prediksjon, eller finne en god modell her. Så det da det som gjort her sånn. Hvis du plotter prisene mot karakteren på beliggenhet, så ser det sånn som dette her ut. Det en svak voksende trend, men det aller meste her sånn er bare tilfeldig variasjon i den modellen. Den jo ikke egentlig tilfeldig, men det bare siden denne modellen ikke inneholder kvadratmeterpris, så må vi beskrive den inn i feilleddet. Og det eneste vi får ut det bildet der så.
Da ser du at du får en R-square som helt håpløs. Den bare 0,02. Og sannsynligvis ingen signifikant diskusjon. Ja. Det står ikke noe feilmargin på estimatet her nå, men det blir sikkert pluss minus 1 million eller noe sånt. Så dette en ekstremt dårlig modell, kan vi si. Ekstremt lav R-square og helt ubrukelig i forecasting. Og så kommer det et viktig poeng helt på slutten her nå. Det vi må være veldig forsiktig med nå, det å se på disse modellene isolert, og så si at siden vi så på beliggenhet og fikk en R-square på 0,02, eller 0,02, så har ikke beliggenhet noe å si for prisene. Da bommer vi litt faktisk, for det vi vet vel egentlig at beliggenhet kanskje har noe å si. Men det kommer som en sånn tilleggsfaktor som korrigerer prisestimatet når vi først har justert for kvadratmeterstørrelse. Så den variasjonen som skyldes areal her sånn, den så stor at beliggenhetsaspektet det drukner fullstendig i den variasjonen. Så når vi bare ser på beliggenhet, så klarer vi ikke å se effekten. Men vi skal se senere, kanskje hvis vi har en modell som kan inkludere begge disse faktorene samtidig, så kan det være mulig å si at beliggenheten bidrar ganske kraftig som en korreksjon når du har for eksempel å sammenligne 200 kvadratmeters leiligheter med beliggenhet 4 og 8 kan være 100 000 eller mer. Så det kommer vi til helt på slutten, bare mer som en slags orienteringsgreie. Men litt mer avanserte regresjonsmodeller så kan vi bake inn flere sånne effekter samtidig. Så det var det, og dette er bare oppsummering av det vi har gjort i dag egentlig, så vi har sett på regresjonsmodell, verktøy for å studere sammenheng mellom variabler. Vi har forklart lineær modell med feilledd, hvordan vi estimerer parametre, og så koeffisientene der, alfa, beta og denne sigma. Vi har sett litt på spredningsplott, snakket om residualer og forklaringsstyrke. Og vi har jobbet litt med Excel-utskriften her. Så vi fortsetter direkte videre på dette her på onsdag. Så kommer det en siste oblig. Som da handler stort sett om regresjon, så vidt jeg husker. Jeg tror at, så skal vi se. Ja, notat 9, det blir neste notat. Det er hovedbolken av det som er igjen av pensum, egentlig. Notat 10, så er det litt mer sånn orienteringsstoff, blant annet om litt om disse litt mer avanserte regresjonsmodellene. Og så notat 11 er en oppsummering av hele semesteret. Så da ser vi lys i enden av tunnelen, han har sagt. Yes.